Vi startet med Bravo-leken for 2 år siden, når jeg startet å jobbe med Maja. Og da har vi egentlig tatt utgangspunkt i ting hun har gjort på avdeling, eller sagt på avdeling, som hun har kunnet trengt å trene litt mer på. For eksempel når hun har vært ute og lekt på lekehuset, hvor hun har vært både inne i huset og hun har lekt oppå huset. Men hun har sagt at alt har vært inne i huset, så har vi brukt det. Tatt med det inn på treningsrommet og øvet på preposisjoner. Da. På, foran, over, under, bak. På, over, foran, bak og under. Selv om poenget har ikke vært å lære ordene eller lære bokstavene, men det å bare utforske bokstaver og lyder og ordbilder som gjør at hun blir litt kjent med innholdet. Da. Og det er jo mye hun kommer til å ha videre på skolen også. Sånn at alt blir ikke helt ukjent da, for henne når hun starter på skolen. Blomster er gul! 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 Ja, bra! Ja, spesialpedagogen har jo sagt det at det er noen jeg er veldig stolt av. Ja. Det gir henne mestringsfølelse, og at hun også av og til tar med seg andre barn fra avdelingen på de øvelsene, og da virker det som hun er veldig stolt over å vise frem det hun kan, da, og det synes vi er veldig positivt. Yeah.